dette den ultimate måten å resirkulere en eggekartong på. Og jeg klippte den ene siden, sånn at den blir en veldig stødig holder til til en pad. Og så har jeg da klippet til den andre siden, så jeg kan ha mobilen min der. Så det er altså den ultimate måten å resirkulere en eggekartong på.